Så har vi invitert to representanter med regionalt og lokalt distribusjonsnett. Kraften den skal nå frem til alle forbrukere i alle deler av landet. Og der har disse viktige oppgaver. Først ute konserndirektøren i BKK Nett, som har ansvaret for strømforsyningen på store deler av Vestlandet. Han har erfaring fra selskaper som BKK Enotech, Enva Water Treatment og Statoil. Og han president i Norges Friluftsforbund, så det skulle ikke være noe veien med tempo. Ta godt imot Kjetil Tømmernes. Ja, tusen takk for det. Veldig kjekt å få lov til å være her i dag og presentere fra Vestlandet og alt det som skjer inn mot vårt område der altså. Vi jo i dag BKK, og så blir vi veldig snart BKK og Eviny. Nettselskapet skal beholde BKK-navnet, og det skal vi fordi at en stor undersøkelse som vi gjorde i dette her merkevareskiftet vårt nå, viser at kundene våre forbinder BKK-navnet med strømnettet og trygghet. Og i dette her merkevareperspektivet så vi da sånn godt plassert i beskytterboksen. Og det jo det vi ønsker å være, og det synes jeg herlig, at vi kundene våre plasserer oss der altså. Beskytteren og tryggheten. Og det skal vi være, så i alt det vi står i nå, det å ta vare på forsyningssikkerheten oppi alt dette, det blir jo svært viktig. Vi har jo hatt et veldig godt og tett samarbeid med staten, det ser Håkon er her, og vi har jobbet tett sammen med regionen vår for å kartlegge hva det som behovet, hva forventningene. Regional kraftsystemutredning, konseptvalgutredning og de prosessene rundt det, som vi må erkjenne at har fått seg en ordentlig trykk nå. Altså. Vi må jo det. For den bølgen vi står oppi, og som Hilde sa her, det som traff oss november 2019, jeg synes det var en ganske god beskrivelse, Hilde, der. Altså, november 2019, hva var det som skjedde da? Altså, sant? Det var et eller annet der. Og i hvert fall det som vi hadde oppe da i september 2019, det var da en forventning om 700 megawatt. Og da hadde vi disse her regionale møtene våre med interessenter, næringsaktører, kommuner. Vi er liksom utrolig viktige for all samfunnsutvikling og næringsutvikling. Så det var et godt oppmøte på disse møtene. Sammen med Statnett, vi sto skulder ved skulder der, og hadde disse møtene. September, 700 megawatt. Januar 2020, noen måneder senere, omtrent samme nivå. Og så bang! Juni 2020, 2800 megawatt var da i høyscenariet til Statnett. Det er jo helt utrolig. Og da kjente vi litt sånn på at dette en regional greie. Sant? Men så jo vi ganske fort at dette en nasjonal sak. Det en elektrifiseringsbølge, folkens. Sant? Så liksom, der vi altså. Så den utfordringen der, den så vi ikke komme, altså. Og så hadde en samling i går med ledergruppen, og der så vi på noen, der vi innledet med å se på en rapport fra et stort, anerkjent konsulentselskap fra 2018-2019. Der var det liksom fremhevet at systemene blir distribuerte, strømnettet blir mer og mer irrelevant. Det vi jo ikke. Sant? Vi jo, altså, her vi midt i
løsningen på problemet, det jo nettkapasitet og strømnettet. Og det klart det at det som skjer på Vestlandet, og for oss som kystnettselskap, med alt det som treffer oss, som litt mer enn innlandsnettselskapene, og der vil sikkert reguleringen henge med etter hvert, og det altså alt fra infrastruktur, fergesamband som elektrifiseres, landbasert oppdrettsanlegg. Så har vi da et eksempel der med de som ville ha disse superladerne på Knarvik hurtigladere. Og nei, vi skal ha en kabel ut på sokkel, så sant? Og så den ikke helt god å forklare til de, men den litt tyngre der. Men så ser vi også det at når vi da skulle etablere en trafostasjon der, så var det litt den not in my backyard problematikken. Så vi har liksom flere dimensjoner her inn mot dette, sant? Det å klare å få ting til å henge godt sammen, både i forhold til behovene og det å bygge ut mer kapasitet, det å bygge ut nettanlegg, og faktisk konsekvensen av å bygge ut nettanlegg, det det viktig at vi samarbeider om hele samfunnet og folk i samfunnet, sant? Men i hvert fall i forhold til å få mer nettkapasitet, så tenker vi at det svært viktig at vi også fokuserer på disse to aksene her, synkronisert driftspolicy. Når den tredje energimarkedspakken kom, og vi Statnett overtok sentralnettet, transmisjonsnettet i vår region fra oss, BKK, så skjedde det også noe i forhold til driften. Sant? Vi så hele bildet da, alle spenningsnivåene i vårt område, og kunne kjøre driften på en noe annen måte enn det vi gjør i dag, når Statnett har en del, vi har en del. Men her jo det gode initiativ på gang. Sant? Vi har dette her med nasjonal metode for datautveksling mellom nettselskapene, som Statnett jobber med. Vi har digitaliseringsforum som RME jobber med. Og så har vi Diggin som bransjeinitiativ. Men det utrolig viktig at vi klarer nå å få en synkronisert driftspolicy, slik at vi kan ha en oversikt over hele nettet og alle spenningsnivå, og mellom alle nettselskap. Det blir veldig viktig for å kunne drive med utkoblinger og fleksibilitetsstyring. Og selvfølgelig utbygging av nettanlegg. En massiv utbygging av nettanlegg blir også, som Hilde var inne på her, sentralt. Og det kunne se på nasjonale avtaler på dette, gjøre som vi har gjort mer på veiinfrastruktursiden også kanskje, der vi har pakket større kontrakter nasjonalt og gjør dette attraktivt for store norske selskaper og bygge opp en ny leverandørindustri inn i dette massive markedet. 100 milliarder i frem mot 2030 i Norge. Green Deal med Ursula von der Leyen og Frans Timmermans i spissen i Europa har 500 milliarder i året frem mot 2030. Så det et massivt marked rundt oss på dette, altså. Og vi har jo gjort en stor jobb sammen med Statnett med å oppgradere ytre ring i Bergen, løftet inn ny kraft til området gjennom Sima Samnanger. Alle kjenner til Sima Samnanger, alt det som var rundt det. Men det ikke nok, altså. Det var altså et prosjekt som gikk fra oppgraderingen av ytre ring gikk fra 2015 til 2019. Vi gjorde det i et byggherre-byggherre-samarbeid med Statnett. Og det fungerte utrolig bra. Et prosjekt til oppgraderingen, altså etter at man løftet inn ny energi, oppgraderingen av ytre ring, som vi ser her, den var på drøyt 3 milliarder.
byggherre som ble sammen med Statnett, som BKK kjørte, overlot det til Statnett. Den typen prosjekter må vi ha mer av. Vi må ta i bruk all kompetansen som vi har i bransjen for å løse de utfordringene vi står oppi. Strategien må være samarbeid. Og samarbeid for å korte ned den totale saksbehandlingstiden. Samarbeid for å kunne gå fra å være reaktiv til proaktiv. Og samarbeid for å få frem en synkronisert driftspolicy. Det blir utrolig viktig, folkens. Det å kunne drifte nettet sammen på tvers av nettselskap, på tvers av spenningsnivå. Og så ikke minst at vi lager en attraktiv utbyggingsstrategi sammen også. Nasjonal utbyggingsstrategi, der vi gjør det attraktivt for norske selskaper å få store utbyggingskontrakter nasjonalt på sentralnettet og regionalnettet, det har vi veldig tro på. Så folkens, strategien, det er samarbeid, og det må vi ha øverst på agendaen. Sammen med Tempo, så skal vi få til dette her sammen også. Takk for meg.